Ja, velkommen til denne samtalen om Gudbrandsdøler. Temaet den store utvandringen til Amerika, fra Norge og ikke minst fra Nord-Gudbrandsdal i perioden 1850-1914, altså starten av Første verdenskrig. Med meg så har jeg lokalhistoriker Ivar Teigum. Du er lektor med faga engelsk historie og idehistorie. Og du har flere historiske bøker på samvittigheten. Blant annet så har du laget rundt 1700 sider med bygdehistorie fra Vågå og Sel kommune. Ja, mange bilder da. Ja, mange bilder der. Ja. Men jeg har sett på det, det er så tjukke bøker, og det er et enormt godt arbeid. Så all ære til deg. Du er opprinnelig fra Skjåk, og har vokst opp ved foten av Jotunheimen og Breheimen. Ja, det kan jeg si. Kan si det sånn. Men i dag så er vi på Otta ved foten av en annen nasjonalpark. Og her vokste din far opp, Knut Selsjord. Det er riktig. Eller Skjeisjord, som vi sier her i Sel. Gjør det. Kan jeg kalle deg Knut Skjeisjord? Det må du gjerne gjøre på når vi er, siden vi er på video her. Ja, ok. Men du har vokst opp på Gjøvik, ikke sant? Det er riktig. Og du er en garva journalist, blant annet fra Dagens Næringsliv og Klassekampen. Det er vel egentlig sånn at vi kan si det sånn at begge to er jo vant til å grave i kilder. Og du, Knut, du har jo, hadde til slutt så stort kildemateriale at du skrev boka Gudbrandsdøler, fortellinger om jord, penger og kjerringbragder. Og der tar du med oss på et tidsreise i Gudbrandsdalen og det norske innlandssamfunnet fra 1600-tallet og fram til vår tid. Jeg har lest den boka selv, og jeg tenker at jeg kan si det sånn at i boka så beskriver du det norske bondesamfunnet på godt og vondt, blant annet utvandringen til Amerika, som er tema for denne samtalen her. Dere har jo begge to skrevet om mye av det samme fra hvert deres ståsted, også om utvandringen til Amerika. Først, Ivar, det var litt av et sprang å forlate heimplassen sin og reiste den andre delen av jorda. Ja, i alle fall første periode, første bolken fra 50-tallet utover jeg stod, så var det det. Senere så var det mer vanlig å gjøre det, og folk som tok imot der du kom, og så det var en utvikling der. Når du sier 50-tallet, da mener du 1850-tallet? Det er der å strive da. Det er der å strive. Men hva kan du si om utvandringen til Amerika da, sett med en Gudbrandsdøls sine øyne? En Ivar Kleiven, lokalhistoriker, skrev, en bygdehistoriker, han skrev i cirka 1920 at når han tenkte å tende på Danmark utvandret på 1850- og 60-tallet, så var det omtrent som at det var gravel hver dag, for der folk reiste, og det, med de overbevisningene at de kom aldri til å komme og tende. Og det var et gufs som av et gravfølge. Gufs og gravfølge var det, ja da. Ja. Men hva kan du si om det er fra ditt ståsted, Knut? At det var en, som Ivar sa, dette gikk jo over en lang periode. Og det var en veldig forskjell på de ulike tidspunktene her. Det var jo, de som jeg, personen i min bok, som jeg har sitert brev fra, de forteller, de er jo født på 1880-90-tallet. Og for dem så var jo dette hårdagslig, det var hverdag, at folk dro. For at da hadde jo, den Amerikatrafikken hadde jo vært i både 20 og 30 år, før de ble født. Ja. Ikke sant? Så dette her var jo, jeg har tenkt mye på hvordan var det å leve i dette her. Og jeg prøvde å tenke, kan det sammenlignes med sånn flukten fra landsbygda i Norge på 50-tallet, 60-tallet, da vi flyttet til Oslo, fra Gjøvik, ikke sant? Altså, dette var helt vanlig å reise vekk fra der hvor du bodde og til et annet sted. Og sånn var det nok for dem også. Ja, det er jeg helt enig i. Og da begynte det jo å komme både brev og folk attende fra Amerika på besøk og for å slå seg til hjemme i bygden. Og slik, så utover mot
århundreskiftet, så er dette ganske vanlig borte. Mm. Og reisa var jo mye mindre komplisert enn fra starten. For på 50-60-tallet så tok det jo 3 måneder å reise fra hjemme og langt bort i Midtvesten. Og når dampskjøpet kom så, og tog trafikken, så gjorde de jo unna å reise på 3 uker. Mm. Men jeg tenker på de som dro i starten. Dro de av nød, eller dro de av eventyrlyst? Ja, det var nok ikke mye eventyrlyst fra starten. For det hadde jo vært en enorm befolkningsvekst i flere tiår, og særlig på 40-tallet. Og all jorda var oppbrukt slik at det var ikke til å få seg noen husmannsplass. Så det gjorde at de første som drog av sted på 50-tallet, de drog fordi at det var ingenting annet å foreta seg. Og unge folk som gjerne ville gifte seg, de kunne ikke få gifta seg før de hadde jord. Og derfor så ble det Amerika et alternativ. Og der ser man de første gruppene som reiser av sted, det er unge par og unge folk som reiser for å friste lykka. Jeg trodde at da jeg startet med dette arbeidet her, med Amerikatrafikken, så trodde jeg i utgangspunktet, som ikke kunne noe større om det, trodde jeg at dette her var nød. Jeg trodde det var derfor folk dro, fordi det var så farefullt, det var så risikobetont. Men jeg lærte gjennom den jobben at, og nå snakker jeg om på 80-90-tall og etter 1900 fram til 1910, så var det til og med en av mine personer, en av mine kilder, som dro i 1887, han var 21 år gammel. Jeg trodde han liksom var et litt ubeskrevet, skjelvende blad som sto på brygga og liksom ikke visste hverken fra eller til og kom til Amerika og ikke visste sine armer også. Men han må ha vært et eksempel på at det var mye eventyrlyst i den epoken av emigrasjonen, fordi dette var en ressurssterk kar som kunne sitt fader vår og hadde hatt geografi på skolen, ikke sant? Og visste hva Amerika var. Og han skulle på eventyr. Eller altså skulle finne lykken, da. Ja, klart det. Og vet, i første fasen, da de reiste over med seilbåt, så måtte de heile seg med mat selv, ja, for hele reisen, ikke sant? Ja. Og det kunne bli storm, og det kunne bli et forferdelig styr. Men når du kommer opp i 80-90-tallet, da kanskje det verste var når de kom i land i New York og skulle bestemme seg hvorfor en vei tog gikk, ja, ja. Når de skulle gå til Midtvesten. Ja. Ja. Og det er jo eksempel på at de tok andre veien og havnet i Sørstaten da. Så før de gjorde vennreis og tok nordover. Så, men de hadde da hele tiden folk som tok imot seg. Og da var det dessuten et helt spekter til muligheter i yrkeslivet, ikke sant? Det var ikke... Da var det ikke jord, bare jord det handlet om lenger. Da var det jernbanebygging og husposter og butikkarbeid og alt mulig. Mm. Ja. Ja. Men nå har vi jo snakket litt om det, men hva vil du si gjorde at folk ville forlate Norge? Hva var det som trakk dem til Amerika? Hva ble de lokket av slektinger, venner, tidligere sambygninger? Hva var det som... Hva var grunnen til at de dro, og hva var det som lokket dem? Ja, også har sagt at det var de som ikke fikk husmannsplass i første omgang, og så var det mer å prøve på eventyret i senere. Men hvis du ser på hele emigrasjonsprosessen, så bruker han å prate om push og pull i engelsk sammenheng. Altså at du hadde drivkrefter fra her, nød, eventyrlyst, så fra andre kanten så hadde du et voldsomt sug etter arbeidskraft i Amerika. Så det var jo fullt med agenter som reiste rundt og hyret folk til å komme til Amerika, der er det plass og der er det jobb og
alt slikt. Så, så det, var en stor virksomhet i USA, og hun agenter som hyret. Jeg må bare stille deg et spørsmål til Ivar. Altså, motivet for å dra fra hjemlandet, var det ulikt i Norge og i resten av Europa? Du kan si det at, at i første omgang så var det da dette med at det var stilt til disposisjon jord. 1862 kom lovet om utparsellering til jord i Midtvesten. Så det, og da var det jo en interesse for å hyre nordeuropæere. Og så når det blir mot århundreskiftet, så kom italienere og folk fra Balkan. Og det er gjerne byfolk, og de skal inn i industrien, og de får de lågkast betalte jobbene og kommer inn i landet som er underklasse. Slik at i USA da, så har du skandinavene som kommer åt Amerika, de blir snart å betrakte som en velkommen befolkning, mens disse her fra Sør-Europa, det er mat og industriet. De kommer jo da fremover mot århundreskiftet, og typisk nok så har du en forkorting på amerikansk WASP, og det betyr ikke kveks, det betyr White Anglo-Scandinavian Persons, altså hvite anglo-skandinaviske personer. Og det var liksom fortsettelsen på innvandringen i Nye England tidligere, og så ut bortover mot Midtvesten, ikke sant? Og det er jo mer kvite og skandinavisk og lignet på engelskmenn, og ha samme religion som engelskmenn. Og i dag er de vel republikanere hele urven, tenker jeg. Men du, Knut, bare for å hoppe litt tilbake til Norge igjen. Det var ikke alle som dro til Amerika, så noe holdt dem igjen i Norge. Så hvorfor valgte noen å bli, og hva var situasjonen i Nord-Gudbrandsdalen? For eksempel i den tida du skriver om da, fra 1880 til 1910. Nei, dette, altså, vi har snakket om at dette ble mye mer vanlig og mindre risikobetont, men det var jo et vågestykke da, det var jo det hele veien. Bare det å reise så langt, og liksom, det var et dramatisk skritt å ta, og det er jo ingen tvil om, ut fra mine personer, hva inntrykkene er i disse brevene som finnes i denne boka. Det var en voldsom ambivalens og frykt og beven, både for dem som reiste, og som de fortalte en del av dem tilbake, at det var ikke bare gull og grønne skoger i det nye store landet, men det var et hardt samfunn, og det var mye, det var helt annerledes enn i Norge, og det var mye advarsler som gikk hjem. Og så var det jo det at dette samfunnet her i Norge, det forandret seg jo dramatisk i denne tida. Som det ble jo et helt, vi gikk jo med voldsomt tempo inn fra 1880-90-tallet og inn i moderniseringen av Norge. Du fikk pengeøkonomi, du fikk ny teknologi, og her i Gudbrandsdalen transportteknologi som tog, ikke sant, og strøm. Det forandret jo hele samfunnet raskt, og med veldig mye nye arbeidsplasser, mye mer penger, høyere lønninger. Så det var et samfunn, det var noe å reise fra også. Og det var nok, det naga dem nok, det matra dem, tror jeg. Og det er helt tydelig på det, hva som de forteller selv i brevet, at dette var ikke noe lett skritt å ta, og det var mye motforestillinger. Men samtidig så var det da slik at alle innovasjon, som du nevnte der, mest av alle innovasjon, kom jo fra Amerika.
Så på det mekaniske området, industrielle området. Ja, det kom fra, det kunne komme fra både Amerika og Tyskland og alle steder, så de gjorde jo det selvfølgelig, men det forandret jo det samfunnet, de gjorde samfunnet som disse emigrantene på 80-90-tallet reiste fra. Det var jo et helt annet land i 1905. Ja. Det var den nye arbeidsdagen som Kristian Mikkelsen snakket om, ikke sant? Ja, det var noe å reise fra da. Du, i denne boka her så skriver du om pakketurer til Vesten. Ja. Men det var da ikke noen feriereise de dro på. Det er ikke sånn at du skjønnmaler denne Amerikafarten i boka di da? Nei, jeg sikter vel akkurat til det vi nettopp nå har snakket om, at Amerikatrafikken var en helt annen på etter 1900, etter 1880-tallet egentlig, da dampskipa kom. Og når jeg brukte uttrykket pakketur, så var det fordi at jeg har et veldig godt eksempel på at det var en liten gjeng med kompiser som hadde bodd godt på, holdt på å si, barneskolen sammen, og som reiste i en liten flokk da, på dekket, reiste over til Amerika med en kjent mann. Ivar Teigum, som hadde vært der både to og tre ganger før, og han hadde da med seg 7 andre fra nabolaget. Ja. Og det er det jeg beskriver som en liten pakketur da. Så han var reiseleder da? Han var reiselederen. Agent. Han gikk rundt med et sånt flagg på brygga og ledet sine. Ja, ja. Du, Ivar, det å reise fra Atlanterhavet på 1800-tallet, det var vel ganske farefullt å få sånn i starten, ikke sant? Og det kostet vel skjorta for de fleste. Hva slags liv drømte de om når de, om å få der borte? Nei, det var å få seg jord da, vet du. For de hadde jo den forestillingen at de var jo en jordbruksbefolkning, og de hørte om at i USA var det nok jord, og da handlet det om å få seg en jordlapp, og den jordlappen var jo mange ganger større enn de største gårdene i Gudbrandsdalen. 640 mål, ikke sant, var parsellen, og det var det store. Men så hadde du jo de som kom av Dakota da, langt nord, de kom jo et område som lignet noe på det som var i Gudbrandsdalen, så da var det liksom ikke det ekspansive som hjelpte, men det var at de skulle ha det slik som det var hjemme der de kom. Ja. Så det var jo drivkraften så klart i første bølgen, men så når du kom, og så stoppet det på, stagnerte emigrasjonen på 70-tallet, og så på 80-tallet så tok det jo fattet, og da var det jo året med enda 500-600 fra Selvåg og sånn, som reiste i løpet av året, og største tallet på et enkelt år var 1500 mennesker som reiste fra bygdom her, altså Selvåg, i løpet av et år. Det er jo et enormt stort tal. Ja, hvor mange var det som bodde i de bygdene da? Altså, jeg har sett bare på tallet for Selvåg, men i 1865 så var det 7500 mennesker i Selvåg og Heidalen. Ja. Og da emigrasjonen var over, så var det noe over 5000. Og nå var det selvsagt, de som flyttet ut var en ting, og så var det folk var født og folk dør, og barneflokkene var store. Men jeg tror faktisk det handlet om brutto på 4000 mennesker som reiste åt andre plasser i de 50 årene. 4000 mennesker som flyttet ut i bygdom her. Så det var jo en jevn strøm. Man kan jo bare ta et lite sidesprang, for det var ikke bare til Amerika de dro, altså Kanada og USA, men det var også til Nord-Norge og andre plasser. Ja, du vet, fra det første så var det mange, de hadde jo begynt å reise ut på kysten allerede på 1700-tallet, og veien gikk leie om kysten og Trøndelag og oppover mot Bardermoselv og trakt inn der, og så gikk da ruta videre derifra.
Så det var en, for mange var det en fleretrins ting, dette der. Der. Men, og, det som for det lossna for fullt fra 1865, da borgerkrigen i USA var over, ikke sant? Så, så da gikk det mer direkte for seg. Ja. Men du, Knut, det var vel ikke bare lett å forlate gamle landet og skape seg et nytt liv over there? Var det mange som tvilte på det valget de tok? Ja, det er det ingen tvil om. Altså, når du hører disse stemmene og ser disse brevene, så, så skjønner du at dette her var, var ikke noe lett. Og det var, altså, en skriver at han lander sammen med kona og med, som var gravid og hadde et barn i lanken på brygga i New York og kunne ikke språk og følte seg som en barn. Sånn var det. Den som ikke kunne engelsk, ikke sant? Og det var de færreste som kunne engelsk, nesten ingen, så da de dro. Og det var mye savn. Det var mye, dette får jeg jo et veldig sterkt inntrykk av, hvor, og som de, altså, en ting som skjedde var jo at de kapsla, det er jo kjent for så vidt, men de kapsla seg inn på en måte i noen sånne, lagde seg noen sånne alternative virkelighetsoppfatninger, noen forestillinger som de holdt seg med om sitt eget liv, om det at de hadde reist, om hvordan gamle landet var. Og det var jo ikke realistisk, det var jo ikke, det var rosenrødt på den ene siden, og det var, hadde ikke tatt inn all moderniseringen i Norge, det var utenfor deres horisont. Ja, ja, ja. Gamle landet, det var det gamle, de gamle tømmerstokkene og de gamle jordene i solnedgang på en måte, ikke sant? Så, nei, for du så jo nettopp, ikke sant, at det skjedde en stor utvikling i Norge, og den, altså hadde de ventet litt da, så hadde de kanskje fått et bra liv i Norge. Det er, det får vi aldri vite, men, nei, men det er jo helt opplagt at de, det er veldig interessant dette her, at de, hvordan de liksom lagde sine egne virkelighetsoppfatninger da. For, og det var jo et slags forsvar for sine egne valg, ikke sant? For å kunne ha styrke til å klare seg i det nye samfunnet. Det var en lærer som kom mot Dalen på 1860-årene. Han var på Dalen med en 6-7 år, hos resten av Amerika, og fungerte som ambulerende skolelærer i en 15-20 år på landsbygden i Midtvesten. Reiste rundt fra skolekrets til skolekrets og underviste ungene. Og så skriver han mange brev til Ivar Teigum i disse periodene der, og forteller dem om de miljøet som han underviste til. Og mye av de utvandrere som da hadde etablert seg, de skulle ikke lære engelsk. Mm. De skulle ikke sende ungene sine til byskole der de begynte å skulle få undervisning på engelsk. De skulle ikke ta av seg moderne tanker i religionen. De skulle holde seg på en topp i den fra 1700-tallet. Og de skulle absolutt være et Norge i miniatyr i de grendene de var i. Og, så det er at det er ikke så langt å trekke det at du sammenlignet det med en del av de konservative miljøene som har vandret inn her fra Øst-Asia i de siste 20-30 årene. Der de tviholdt på skikke og hederskultur som er mer bastant enn det som de har i heimlandet faktisk. Som, ja. Men du, Knut, nå har vi jo pratet litt om hvordan det var når de kom til USA, eller si Amerika da, for det var jo mange som dro til Kanada også. Men hvordan var den første tiden deres, for de som kom fra Bredebygden, når de kom over der? Nei, det avhenger vel veldig av hva de, hvordan de, hvor de stilet, altså om de, ville, om de tok seg land, og hvordan det livet var, eller så var det jo folk som gjorde helt andre ting også, da, som tok seg dagarbeid, ikke sant? For eksempel på jernbanen eller i skogen. Og det er klart det var vi har jo fortellinger om folk som da tok seg land da. Det første de måtte gjøre var å sette opp sånne torvehytter
eller dugouts som de kalte det, altså gravde seg inn og fikk la noe tømmer over, for at de hadde jo ikke hus, og de kunne jo ikke bygge hus, men de måtte grave seg inn. Og dette var, det var jo svarte vinteren der som her, og det var jo 20, både 20 og 30 kuldegrader. Mm. Dette skulle de holde ut med. Så det var jo flere som, vi har jo en historie om en familie som bare dro hjem etter den første vinteren, for det var utholdelig for dem. Da. Så de dro tilbake til Gudbrandsdalen. Mm. Ja, da snakker vi litt om hva slags liv de fikk. De som ble igjen der, da, kan du se litt mer om hva slags liv de fikk etter hvert? Gikk det bra med dem? Det var mange ulike skjebner. Det var en spektre til skjebner. Og du kan jo for eksempel, toppen på kransekaken var jo hun, Jørgine Bomer, som kom fra oppe i Bøverdalen, og som gjennom tre ekteskap greide å komme seg opp og frem, så til slutt så var hun vært inne på største hotellet i New York. Ja. Og da får jeg stor igjen. Så der har du den varianten. Ja. Og så har du, helt i andre enda, så har du da folk som kom på forbrytarstigen og slå seg gjennom revolver, ikke sant? Så. Ja, du Knut, du forteller i hvert fall i boka di at noen av slektingene dine, da, eller i hvert fall de som kom fra Bredebygden og sånn, at noen ble rett og slett borte, eller i hvert fall så mistet de der hjemme kontakten med dem. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, vi er jo inne på det som Ivar sier her, da, for dette var jo skjebner som antagelig ikke var, de fikk ikke noen gode, noen blir skjebne de. Om det ikke akkurat var at de slo seg fram med revolver, så er det som faktisk, det vet vi jo faktisk heller ikke, om de var inne i bildet. Men dette var antagelig folk som da kan ha tatt seg dagjobber i den der rå tømmertrafikken, altså skogsarbeidet. For vi finner ikke noe spor etter dem i at de har tatt seg land for å starte gårder. De må ha andre typer, kanskje de jobber med å bygge ut jernbane, vestover, eller i skogen, som jeg sier. Og det kan, der de mistet jo kontakten, og det har, altså folk som ikke klarer seg så godt i livet, da skriver de jo ikke så ofte brev hjem, da, for å fortelle om dette, ikke sant? Hva er de som har greid seg fint, som skriver brev og kan fortelle fine historier? Mm. Så det at den kontakten ble borte etter 5, 6, 7 år, det kan vel være en indikasjon på at dette kanskje endte i arbeidsløshet og suppekjøkken og tigging og elendighet, ikke sant? Ja, selv dem som gjorde det bra, så vet du, det ble langt mellom brevom, og da kunne det gå, det kunne gå 10 og 15 og 20 år mellom hvert brev, og så står det i brevet at ja, det var noe, jeg sa det slik og slik, men egentlig så har jeg ikke noe særlig skrive om. Så da er det ikke mye til kontakt. Nei. Altså på et eller annet tidspunkt så avtok denne inn, eller utvandringen til USA. Hva kan du si om det? Nei, det var jo, altså verdenskrigen kom, ikke sant? Det var noe det ene, og da var jo et naturlig grunn til at folk slutta å reise over havet når de rimlet av krigsskip der. Men så ble det vel også på et tidspunkt, det har jeg ikke hørt klart for meg, men på et tidspunkt så ble det vel en mer restriktiv innvandringspolitikk i Amerika, i USA i hvert fall. Og det, så det ble gjennom Første verdenskrig og fra 1920 og utover, så var det jo en helt annen situasjon. Da sto ikke Amerika og tok imot folk på samme måten som de hadde gjort. Det var jo eksempel herifra selv på folk som var kommende åt Kanada før krigen, før Første verdenskrigen, og som sørget for å komme seg hjem at når vervekampanjen kom, de skulle være til Europa og slåss, så sørget de for å komme seg hjem mot Norge i nøytralt land. Mm. Og det var den ene siden ved det. Det andre du nevner med at det kom restriksjoner på innvandringen i USA, det hadde jo å gjøre med blant annet dette, denne store mengden av østeuropæere og søreuropæere som kom, som gjorde at
amerikansk isolasjonisme utviklet seg slik vi har sett senere med. Men Kanada var OP, så det at det var mange som, som reiste til Kanada og så prøvde å komme seg inn i staten derifra. Og her i selv på 20-tallet så har vi eksempel på at kommunestyret bevilget billige lån åt folk som ville reise åt Amerika på grunn av at det var så dårlig med arbeid her. Så det har vi flere eksempel på at folk reiste åt Kanada med kommunale lån. Ja, i dag så er det jo mange som har slektinger både i USA og Kanada. Hva kjennetegner dem i dag, Ivar? Kan vi fortsatt snakke om det norske Amerika? Nei. Det var utdypet. Nei, altså det er amerikanere som har en drøm om Norge. Det er i grunnen ikke så mye mer å si om det, men det er en artig tanke. Jeg bodde på Tynset først på 70-tallet, og det var først da kom den undersjøviske kabelen som gjorde at du kunne sende fjernsynsbilder og telefonsamtaler samtidig. Og da var det en sjøsjønflokk på Tynset som hadde bodd seg på at de skulle prate med bror sin i Amerika, og nå som det var borte direkte line. Det var julkveld, de hadde pyntet seg i sin beste stas, de satt på rekke og rad, og så tok de telefon, og så skulle de helse på bror sin i USA. Først var en som pratet med bror sin, leverte telefonen videre, og så videre, og så videre, til alle hadde pratet med sin, ikke sant? Så en rørende beretning om akkurat når direktekabelen kom på 70-tallet. Men det er klart det at de som hadde bodd i Amerika, de var amerikanere borte, det gikk nok så fort. Det er jo det noen av Rølvåg poengterer også, at dette er ikke nordmenn i Amerika, men det er amerikanere med en nordisk bakgrunn baki der. Ok, Ivar, du har lest denne boka her, ikke sant? Han Knut Selsjord. Hva har du å si om den boka? Nei, det skal ikke si så mye om hun er og nå. Det er et stort arbeid, og han har fått fram mye stoff, og spennende med disse brevsamlingene, og en bok til lyst. Ja, det var godt å høre, var det ikke det? Selvfølgelig. Ja, takk begge to for en interessant samtale med utgangspunkt i boka Gudbrandsdøler, fortellinger om jord, penger, og kjerringbragder. Vi har nå tatt for oss ett av mange temaer i denne boka, men den består av så mye mer, og handler ikke bare om Gudbrandsdalen. Den handler i bunn og grunn om Norge rundt forrige århundreskiftet, fortalt via et utvalg av enkeltpersoner, slekter og bygder i Gudbrandsdalen. God lesing!